Velkommen. Vi skal i denne filmen se på skjæringspunktet mellom to plan som ligger og svever i rommet. Og skjæringspunktet mellom to plan, det vil være en rett linje som også går gjennom rommet. Vi ser på figuren her. Her har vi et eksempel på to plan som skjærer hverandre i rommet. Her har jeg prøvd å tegne disse to hvordan disse to planene ser ut i et tredimensjonalt koordinatsystem. Og det vi er ute etter er jo å finne alle punkter der hvor disse skjærer hverandre. Og det vil da være den stipla svarte linja her sånn. Hvordan gjør vi så det? Vel, fremgangsmåten her er å finne en normalvektor til hvert av planene. Og så, fordi det er jo slik at denne svarte stipla linja, den er jo parallell med begge plana. Og hvis vi da finner normalvektoren til hvert av plana, og så tar vi kryssproduktet mellom disse to normalvektorene, da vil vi få en vektor som er parallell med den stipla linja, som altså er linja som er skjæringspunktet mellom plana. Og denne vektoren kaller vi også en retningsvektor for linja. Og hvis vi da finner et punkt på den linja her, så kan vi enkelt lage en parameterfremstilling av den samme linja. Så la oss begynne. Vi tenker oss at disse to plana er gitt med følgende ligninger. Det ene planet, som vi kaller for alfa, det har ligningen 2x pluss 3y pluss 4z pluss 4 lik 0. Og det andre planet, beta, det har ligningen 6x minus 7y minus 8z minus 4 lik 0. Og det første vi skal gjøre da, fremgangsmåten her, det er også å finne en normalvektor til hvert av planene, plan alfa og plan beta. Og så det neste punktet, det er også å ta kryssproduktet mellom normalvektoren til det ene planet og det andre planet. Og det kryssproduktet der vil ha som resultat en ny vektor som er parallell med linja der planene skjærer hverandre. Så det siste vi trenger da, det er også å finne et eller annet punkt P med koordinater, slik at vi kan lage en parameterfremstilling når vi har retningsvektoren som er resultatet av dette kryssproduktet og dette punktet her som ligger i skjæringspunktet. Så la oss begynne. Normalvektoren til disse to planene, den er jo ganske grei, fordi normalvektoren til plan alfa, den henter vi bare direkte ut fra koordinatene. Det er 2, 3 og 4. Så på koordinatform så er det en 2, 3 og 4. Normalvektoren til plan beta, den er like enkel å finne. Den er 6, minus 7 og minus 8. 6, minus 7 og minus 8. Så da har vi disse to normalvektorene. Det vi skal gjøre nå, det er å se på kryssproduktet mellom disse to normalvektorene. I dette tilfellet så er egentlig rekkefølgen likegyldig. Den eneste forskjellen vil være at resultatet her vil være 180 grader forskjøvet, altså peker motsatt vei, men
Det har ingen praktisk betydning. Og da bruker vi determinantmetoden, og setter vi opp med enes vektor i x-retning, enes vektor i y-retning, enes vektor i z-retning, slik. Og så den første vektoren sine koordinater, 2, 3 og 4, og den andre vektoren sine koordinater, 6 og minus 7 og minus 8. Og hvis vi regner ut dette her, så får vi da enhetsvektoren i x-retning ganget med skrått ned mot høyre først, og minus skrått ned mot venstre. Så da får vi 3 ganger minus 8, som er minus 24, pluss minus minus, som blir pluss 4 ganger 7, det er 28. Og så må vi ta minus enhetsvektoren i y-retning, og så er det samme teknikken her. Da får vi minus 16, og så får vi minus 4 ganger 6, som er minus 24. Og så har vi pluss enhetsvektoren i z-retning, og det blir minus 14 pluss 18. Minus 14, unnskyld, minus 18. Minus 14 minus 18, slik. Og hvis vi regner ut resultatet av dette, så på koordinatform så får vi 1. Eller egentlig så får vi, skal vi se, egentlig så får vi 4, 40 og minus 32. Men her er det retningen vi er interessert i, så denne her kan vi bare dele med en faktor 4, og så sier vi at retningsvektoren v-vektor, det er jo retningen her vi er ute etter, den er da 1, 10 og minus 8. Så der har vi vår retningsvektor. Det neste vi skal gjøre nå er å finne et punkt som ligger på denne linja L, da, som vi kan kalle det, som er skjæringspunktet mellom planene. Og da tar vi utgangspunkt i disse ligningene for de to planene vi har. Jeg kan sette det opp en gang til. Det er 2x pluss 3y pluss 4z pluss 4 er lik 0, og beta er 6x minus 7y minus 8z minus 4 er lik 0. Så det vi i praksis har her sånn, det er jo to ligninger med tre ukjente, og det er ikke så lett å løse. Men vi er ute etter bare ett punkt her, så vi kan si da, bestemme oss for at z er lik 0. Og som regel så vil det gå ganske bra. Den eneste gangen vi ikke vil få noen løsning her, er hvis linja L, som vi skal finne til slutt, er parallell med z-aksen. Så det vi gjør ved å sette z lik 0, er å bestemme oss for at okay, vi løser dette som to ligninger med to ukjente i det nivået der hvor z er lik 0. Men vi skal bare finne et punkt, og det er ikke så nøye om det er på z lik 0 eller z lik 1 eller hvor det er, vi bare bestemmer oss for det. Hvis denne fremgangsmåten ikke gir noen løsning, så setter vi en av de andre koordinatene til 0 i stedet for. Ok,
Det betyr nå i praksis at vi har to ligninger. 2x pluss 3y, og så er z lik 0. Så da sitter vi med pluss 4 er lik 0. Og den andre ligningen, 6x minus 7y, minus 8z, men z har vi bestemt skal være 0. Så da sitter vi bare igjen med minus 4 er lik 0. Og hvis vi da løser dette ligningssettet, da gjør jeg ikke det for hånd, men man snur bare den igjen med hensyn på sett, og så setter man inn i den andre ligningen. Og hvis vi gjør det, så får vi en løsning på dette ligningssettet, der x er lik minus en halv, y er lik minus 1, og z har jo vi bestemt er lik 0. Og da nærmer vi oss mål, fordi nå har vi en retningsvektor, og vi har et punkt. Så det vi gjør da, det er å bruke formelen for parameterfremstilling for en linje, så setter vi bare inn. Så linja L på parameterform, den vil være gitt på følgende måte. Den vil ha en x og en y og en z. Og de vil være gitt slik at vi setter inn x, y og z fra det punktet vi fant, altså koordinatene til punktet, minus en halv, minus 1 og 0, den gidder vi ikke å sette inn, pluss koordinatene til retningsvektoren ganget med parameteren. Så da får vi 1 ganget med t, eller bare t om vi vil, pluss 10 ganget med t, og minus 8 ganget med t. Og dette blir riktig, fordi at da hvis t er lik 0, så sitter vi bare igjen med x, y og z-verdien til det punktet vi fant. Og det vi gjør er jo også gange opp koordinatene i retningsvektoren med en parameter t, og det eneste vi gjør da er også endre lengden på den, siden det er samme parameteren vi ganger både x, y og z med. Så vi ganger den bare med en skalar, og da endrer vi lengde, men ikke retning. Og vi da la t gjennomløpe alle verdier, så vil den definere linja L, som vil da være skjæringspunktet mellom planet alfa og planet beta.